Velkommen alle sammen til velkommen til NUPIs utenrikspolitiske konferanse med vekt på sikkerhetspolitikk. Mitt navn Ulf Sverdrup, jeg direktør på NUPI, og jeg skal være ordstyrer her i dag. Ved NUPI har vi lenge tenkt at vi måtte lage en utenrikspolitisk konferanse. Så jeg tenker at dette skal være en årlig konferanse, og i dag håper vi at det markerer begynnelsen på noe som kan bli en tradisjon, noe som vil vedvare. Vi har allerede en Russlandskonferanse, og vi har en militærmaktskonferanse, så hvorfor ikke lage en god utenrikspolitisk konferanse årlig? Målet er å bidra til å stimulere til en faglig og politisk diskusjon om utenrikspolitiske utviklingstrekk, veivalg og også muligheter som ligger her. Dette skulle i utgangspunktet være den andre konferansen i rekken av det, men vi måtte kansellere den første, for den var berammet til slutten av mars 2020. Men nå er vi på vei ut av pandemien, og vi kan rulle i gang. Vi er alle lei nå av å snakke om vanskelighetene. Jeg har derfor valgt å ha et litt mer optimistisk anslag, og se på mulighetene som nå byr seg når vi er på vei ut av pandemien. Pandemien har på mange måter vist at vi lever i et globalt skjebnefellesskap. Globale verdikjeder har holdt oss gående, og global vitenskap og vaksiner har hjulpet oss ut av pandemien. Men pandemien har også forsterket spenninger og rivalisering i internasjonal politikk. Og den har også medført stor økonomisk krise og sosial krise, og i økende grad også selvsagt økonomisk og politisk ulikhet. Verden har ikke stått stille, selv om mange av oss har følt at ting har gått tregt mens vi har vært nedstengt. Faktisk har det vært sånn at den krisen som vi har vært igjennom har drevet frem store endringer. For eksempel, kanskje bidro pandemien til at vi fikk en ny president i USA. Og i EU har man tatt sjumilssteg i forhold til å fornye prosjektet gjennom en ny økonomisk pakke og en omfattende klimaplan som neppe ville vært mulig uten korona. Men som jeg sa innledningsvis, så har vi sett også rivaliseringen øker, spesielt mellom Kina og USA, og de globale forskjellene, som jeg sa, har også økt. For oss så er det ganske åpenbart at ulike deler av verden har blitt truffet veldig ulikt av pandemien. Ulike stater har håndtert pandemien ulikt, og det vil også komme ut av den på ulik tid, og med ulike sår og skader, men også med ulike muligheter. Timingen tror vi er ganske bra for denne konferansen. Vi er i et stortingsår. Valgkamp er så smått i gang. Valget vil i hovedsak handle selvsagt om nasjonalpolitikk, men utenrikspolitikk spiller en viktig rolle. Vi ved NUPI har som vanlig gjort en survey om utenrikspolitikk og holdninger før valget, og vi skal komme tilbake til resultatene litt senere i sommer. Men jeg kan si så mye at undersøkelsen viser at for omtrent 1 av 5 velgere så er utenrikspolitikk viktigst når de skal velge. Og 1 av 3 mener at utenrikspolitikk burde spilt en viktigere rolle i valgkampen. Så her er det mange velgere å vinne for de partiene som ønsker å forsøke å vinne disse velgerne. Og i dag så er jeg glad for at konferansen avsluttes med en debatt mellom utenriksminister Ine Marie Eriksen Søreide og leder i utenriks- og forsvarskomiteen, Anniken Huitfeldt, de 2 ledende utenrikspolitikerne i Norge. Og gjennom det så forsøker vi å gi et bidrag også til den debatten og valgkampen. Norsk utenrikspolitikk er jo så mangt. Det handler om krig og fred, handel og økonomi, handler om utviklingspolitikk, og det handler i økende grad også om globale fellesutfordringer, som utdanning, hav, klima, etc. Vi kan ikke dekke alt det norsk utenrikspolitikk handler om, så vi har gjort et tematisk utvalg i dag. Vi har også lagt vakt på det sikkerhetspolitiske. Og særlig noen søyler eller grunnelementer som egentlig alltid har vært blant de strukturerende elementene i norsk utenrikspolitikk. 4 slike. Det multilaterale systemet og den internasjonale rettsbaserte orden. Forholdet til Europa. Det transatlantiske samarbeidet og USA. Og ikke minst nordområdene, herunder forholdet til Russland. Disse temaene henger sammen med vår geografi og størrelse, våre interesser og verdier og vår historie. Samtidig så er jo 3 andre store tverrgående tema som preger vår tid. Digitalisering og ny teknologi, det er klima og det er Kina.
disse tre er også med på å endre og strukturere innretningen i alle de andre søylene og viktige temaene i norsk utenrikspolitikk, og det vil ganske sikkert dukke opp i mange av de innledningene vi skal høre i dag. Vi har ikke trukket frem disse områdene fordi at de markerer kontinuitet. Tvert om, poenget er at alle disse fire områdene har skjedd store og raske endringer, som også avkrever behov for oppdatering, for refleksjon, og kanskje også nye veivalg, og store og små justeringer for oss her i Norge. Dette er i og for seg også aktualisert med hendelsene siste uke, da president Biden besøkte Europa som sin første utenlandstur. Han kom først til et møte i G7, og dermed innvarslet en ny ambisjon, men også en ny innretning kanskje, på deler av det multilaterale samarbeidet. Deretter møtte han NATO for å fornye og videreutvikle det transatlantiske, herunder med NATOs 2030-strategi. Biden deretter møtte EUs ledelse, et klart signal på at han ser EU som en stadig viktigere aktør, ikke bare som et marked, men som en politisk og geopolitisk aktør. Og endelig så reiste Biden til Schweiz for å møte president Putin, et Russland som også har formannskapet i Arktisk råd fra 2021 til 2023. Så hver og en av disse møtene illustrerer trender og tematikker som er viktige for Norge, som vi også skal prøve å reflektere over i dag. Så til programmet. Vi har bedt et knippe av våre forskere om å reflektere om noen av problemstillingene. NUPIs forskningssjef Ole Jakob Sending skal snakke om endringer i det multilaterale systemet. Forskningsprofessor Pernille Riker om Europa og viktige endringer i Europas globale rolle. Seniorforsker Karsten Friis om det transatlantiske etter Biden. Og førsteamanuensis Pål Sigurd Hilde fra IFS, søsterinstitutt, skal snakke om nordområdene og Russland. Men før disse skal Rolf Tamnes, en viktig bidragsyter til norsk utenrikspolitisk historie, og professor emeritus og kollega ved NUPI, sette vår tid inn i en historisk sammenheng. Vi har prøvd å invitere disse forskerne, som normalt ofte bare ser på problemer, til også å se litt på mulighetene. Og sist, men ikke minst, så har vi bedt jo ikke bare beskrive noen av utviklingstrekkene de ser, men også komme med noen anbefalinger. Ikke fordi forskning og politikk er det samme, men spørsmålet er om de på faglig grunnlag også kan identifisere noen særlig viktige politiske beslutningspunkter eller anbefale retninger. Så forhåpentligvis blir det litt fart og litt fridressur her i dag. Men før vi gir ordet til de norske bidragsyterne, har vi også bedt tre utmerkede ledende internasjonale eksperter gi sin vurdering av Norge i en ny tid. Men på grunn av reiserestriksjoner og andre ting, så måtte vi ta de inn digitalt. Så vi skal høre fra Federica Mogherini, som nå er rektor ved Europe College i Brygge, som var tidligere høyrepresentant for EU. Vi skal høre fra Richard Fontaine, som er leder av et søsterinstitutt i USA, som heter Center for New American Security, som vi jobber med, som er en ledende tenketank i DC. Og til sist, ikke minst, så skal vi høre fra Dmitrij Trenin, som er kanskje en av de beste Russlandsanalytikerne, som jobber ved Carnegie i Moskva. Til slutt, før vi setter i gang, la meg si det er veldig gøy å se publikum i salen. Jeg har snakket så mye til et dødt kamera. Så det er gøy å se at det er mange her, og at vi kan sette i gang med skikkelig ordskifte. Og la meg også få lov til å takke Åsmund Velsin og Rikke Agrup og de andre i teamet som har jobbet til å organisere konferansen. Så med det vil jeg ønske velkommen til NUPIs utenrikspolitiske konferanse, og da setter vi i gang med noen snutter fra våre internasjonale kollegaer. Vær så god. I believe that Norway has a specific power and role to play. I know the perception is that of a small or medium country, but it's a big diplomacy and it's a heavy weight when it comes to negotiations, conflict prevention, conflict resolution, reconciliation. In my 5 years as a high representative, I couldn't count the number of times when we coordinated action together between the European Union and Norway to facilitate mediations or peace processes or prevention of conflicts. And so much of our security work today is about that. From Colombia to Afghanistan to the Middle East, the role that diplomacy can play is huge. And Norway has this huge asset
of being able to have great human resources, also some financial resources to dedicate to that, and especially to be able to talk to everybody. Because when you are involved in a peace mediation, negotiation, or prevention, conflict prevention, you need indeed to talk sometimes to people you wouldn't necessarily want to talk to. And this is a big asset. Not everybody is able to do it. So this combination of human resources, financial resources, wisdom, and the capacity to reach out and talk to all, to keep things reserved, is, I think, positioning Norway in the best possible place to contribute to global peace and security. Hi, I'm Richard Fontaine, CEO of the Center for New American Security in Washington. When I look across the global security landscape, where I see the potential for progress and for dialogue is not in building big, undifferentiated blocks, it's in the issue-based groups and coalitions of like-minded countries that are working together with a specific agenda. Bringing democratic countries together, for example, in a new technology grouping, or the Quad Plus grouping of four countries plus South Korea or Southeast Asian nations working together, climate issues, pandemic fighting coalitions, and things like that. Through all this, I think there's a particularly important role for small and medium-sized states in general, and for Norway in particular. Norway and other countries have had great success over the years in leading efforts that others couldn't. In the 90s, Norway brokered back-channel negotiations between Israel and the PLO, ultimately producing the U.S.-backed Oslo Accords, for example. There's a long history of conflict mediation skills and leadership in the Scandinavian countries. And we can imagine other possibilities like this. For example, Norway is already mediating talks in Venezuela, trying to get to a peaceful and better outcome there. So whatever the issue is, to have a leader, whether that leader is a small or medium-sized country, which can make sense in some cases, other times a large country, either in the lead or as a member, that really, I think, is the future of dialogue and progress on as we look across this landscape of international issues and challenges that faces the world today. The biggest single impact of the COVID-19 pandemic on international relations has been the defeat of Donald Trump in the 2020 US presidential elections. Without COVID, I'm sure that Donald Trump would still be in the White House today. The emerging world order is bipolar, with the United States and China as the two superpowers of the 21st century. However, unlike in the Cold War, this bipolarity is not bloc-based. This relative autonomy gives other players, great powers, middle powers, smaller powers, an opportunity to use their unique capabilities and even take the lead in a number of areas. For Norway, its experience in peace building, sustainable development, the Arctic, are the areas where it can and does, and I think will, excel and thus impact the rest of the world.